Snødekte fjell, dype, isfrie fjorder og store mengder med vannkraft. Velkommen til Tyssedal. Velkommen til 1300 graders flytende jern som pumpes ut av digre maskiner. Det foregår akkurat nå et nytt industrieventyr ved Hardangerfjorden. 2013 has been an extraordinary year for us. De neste årene skal ilmenitt- og jernfabrikken i Tyssedal doble produksjonen, redusere CO2-utslippet med 90% og bruke energien 60% mer effektivt enn i dag. I tillegg åpner selskapet sin nye gruvevirksomhet i Senegal nå i mars. 2014 for Tizer som selskap er veldig viktig, for da kjører vi i gang store investeringsprosjekter vi har i Senegal, der vi bygger en gruve for leveranse av råvarer. A $650 million investment in mining in heavy mineral sands for the company Tizer and for its subsidiary Grandcote. Tizer eies av industrigiganter i Frankrike og Australia. Selskapet omsatte for over 1,3 milliarder kroner i 2012. I disse digre hallene i Tyssedal bearbeides råstoffet ilmenitt til titaniumoksider. I tillegg produseres høyrent støpejern. 50% av det jernet vi produserer her går inn i vindmølleproduksjon. Titanmineralet det går stort sett til malingsproduksjon. Tizer ble kunde i banken i 2013. Og Rune Søvtsnes, han liker det han ser. Her har det vært industri siden 1901 eller noe sånt, og det sitter i veggene. Vi har bodd på et hotell her oppe i dag som historien sitter i veggene, og utrolig kjekt. Hva tenker du om fremtiden til denne bedriften? Hvordan ser det ut sånn sett med dine øyne? Det er store internasjonale eiere, og de har søsterselskap som bygger ut en svær gruve i Senegal. For å sikre fremtidige råvarer til forekomster her. Sånn at, og de har store utbyggingsplaner her inne i løpet av de nærmeste 10-15 årene. Så her kommer det til å være industri i veldig, veldig mange år. Our objective in 6 years would be to be a significant actor of the heavy mineral sands industry globally.